Her kommer oppgaven til programmet Explain Everything. Sluttproduktet Explain Everything jo en film. Og den filmen du skal lage, den skal ikke være kortere enn ett minutt og ikke overskride tre minutter. Du skal ta utgangspunkt i et fritt valgt tema. Ta gjerne et utgangspunkt i et tema som du faglig dyktig i. Du skal presisere hvilket fag det hvilket trinn det og hva som forventet læringsutbytte. Det gjør du i starten av filmen. Hvis du henviser til mål i læreplan, så ser vi på at det et pluss. Filmen skal inneholde følgende komponenter i løpet av filmen. Du skal ha din fortellerstemme som forklarer budskapet. Du skal minst sette inn ett bilde inn i filmen. Du skal ha en egenprodusert video. Der det sånn at enten kan du spille det inn et annet program, men det enkleste kanskje å spille inn videoen inni Explain Everything. Spille en liten videosnutt og vise at du håndterer det. Så skal du bruke tegnefunksjonen, altså du skal tegne på skjermen. Det selvfølgelig enklest hvis du har en touchskjerm. Hvis ikke, så må du tegne etter beste evne med musa di. Og vi klar over at det ikke blir så lett, men det for å vise at du kan faktisk gjøre det også. Så vil vi at du skal bruke zoom-funksjonen. Det også enklest på en touchskjerm, at man zoomer ut og inn, drar et produkt større og mindre og så videre. Vi vil at du skal bruke animasjonsfunksjonen. Det veldig enkelt i Explain Everything. Det rett og slett at du spiller inn, og så flytter du objektet på skjermen, enten ved å dra det med musa, eller dra det med fingeren på touchskjermen. Og på den ferdige filmen så ser jo det da ut som en animasjonsfilm. Det en av de store styrkene til Explain Everything. Du skal vise håndskrift, du skal vise tastaturtekst, at du skriver inn tekst med tastaturet. Du skal, mens du snakker, så hvis punkt 1, så kan du ta en sånn gul tusj og merke ut teksten punkt 1, og punkt 2, så merker du ut teksten med understreking av tekst mens du snakker. Avslutt filmen til slutt med å henvise til en webside der du kan lese mer om tema. Det nemlig en funksjon der du kan sette inn en egen webleser inn i Explain Everything, og det vil vi at du skal vise oss, og vise oss en bestemt webside. Den ferdige filmen, den blir i filformat MPEG-4, og den skal du eksportere til en eller annen skytjeneste, hvilken du velger, om det OneDrive eller Google Drive eller Box eller Dropbox eller YouTube. Det knekkende likegyldig for oss, men du skal levere en link til den filmen inn i Canvas som levering av denne oppgaven. Lykke til!